Mange takk. Mange takk for invitasjonen og muligheten til å få lov til å fortelle det her, som jeg har jobbet med i en god tid nå. Og vært da også del av et større forskningsprosjekt som Egil nevnte ved MF og under ledelse av professor Kristin Aabitsland, som da skal jakte på Jerusalem i skandinavisk kulturhistorie. Og der har jeg da bidratt med jakten på Jerusalem i Trondheims gater. Det er Osok, og da er det naturlig å begynne med et bilde av Nidarosdomen, sett fra øst, med oktogonen der inne, med det sentraliserte alteret hvor Olavsskrinet sto. Oktogonen, den har jo mål fra gravkirken i Jerusalem, og er jo da også et av temaene i det her forskningsprosjektet. Men Jerusalem og menneskets søken etter det himmelske Jerusalem, det stoppet ikke ved byggingen av kirkebygg. Den fortsatte også ut i gatene og i omgivelsene og i livene. Og jeg har altså jaktet på Jerusalem i byplanen i Trondheim. Og Nidarosdomen ligger jo da på byens høyeste punkt. Og Olavs gravkirke, den ble fokuspunkt og utgangspunkt for hele byplanen som vi nå skal få høre litt om. Her ser vi det berømte stikket til Maskus fra 1674. Så viser det gamle Trondheim før byen brant i 1681. Og den byen var en stor kontrast til den byen som kom etterpå, og som vi lever med den dag i dag. Trondheim den gangen var en til dels selvgrodd by, med smale, krumlete gater, slik vi kjenner det fra middelalderbyer som er bevart rundt på kontinentet. Men natten mellom 18. og 19. april 1681 så begynte det å brenne ute i Kjøpmannsgata, og hele byen brant ned. En av de største brannene i Norges historie. I løpet av 12 timer brant det som den gangen var Norges andre største by, etter grunnen. Kun det området her oppe ved Nidarosdomen og Erkebispegården ble helt spart. Alt annet gikk tapt, eller ble sterkt skadet. Det var i april, men allerede i september, 10. september, så godkjente kong Kristian den 5. det nye Trondheim. Det tok kort tid. Og det han godkjente da, var det som fortsatt er Europas nordligste planlagte by. Efter dette design skal Trondheims by og festning bygges og anlegges, Kristian den 5. Og oppdraget i april det ble gitt til Johan Caspar Sissignon. Og han leverte denne planen allerede 28. august. Fra april til august så er denne planen utarbeidet. Og byplanen den finnes i to versjoner. Her ser vi den store versjonen som ble sendt til kongen i København. Og så er det en liten versjon som ble værende her i Trondheim, og som har en litt spesiell historie, og som avslører litt av Sissignons tankegods. Det skulle jo ikke kongen vite, han var jo luthersk. Og det vi ser er at byen fikk en helt ny gatestruktur. Altså alle eiendomsgrenser ble fristilt, og Sissignon fikk fritt rom til å forme en helt ny by. Og denne byen, denne byplanen, den er blitt forstått på det vi kan kalle et slags modernistisk vis, ved at man har tolket byplanen helt sekulært. Man har sagt at den ble til litt ad hoc, og over kort tid da man hadde det travet, sånn at det tilpasset gatene, topografien og krav om brann og sånne ting.
Men man har da helt glemt at en planlegger også har noen ideer og visjoner, og har med seg også ånden inn i arbeidet, og ikke bare tenker det praktiske. Og det har jo vært en stor mangel ved forståelsen av byplaner rundt om i Europa helt opp til vår tid, hvor man da har tolka byplanene helt sekulært og som visuelle, mer estetiske størrelser. Men i det siste så har det kommet frem en del andre tilnærminger, alternative tilnærminger til den måten å forstå både arkitektur og byplaner på. Og hvor mennesket og dets ideverden er mer i fokus. Og utgangspunktet mitt har vært at også byplanen må jo ha stått inn i og vært en del av tidens kristne ramme og tankegods. Og da prøvd å søke og finne hva det her kunne bestå i når det kommer til byplanen. Og Sissel Jongs Trondheim er jo da et veldig spennende eksempel på nettopp de her europeiske ideene. Det er selvsagt sånn at det er naturlige forutsetninger og praktiske hensyn som hadde betydning for hvordan byen ble til, men det er en feilslutning å tillegge det forrang fremfor andre hensyn som filosofi og religion. Så vi må ha med både hodet og tankene, ikke bare kroppen. Og vi skal følge Sissel Jong gjennom hele foredraget og prøve å forstå hvor han kom fra, hvilke tanker han hadde med seg, og hvordan det fikk utslag i byplanen. Her har vi Johan Caspar Sissel Jong, født i 1625 i en katolsk adelsfamilie i Luxemburg. Han gjorde som veldig mange adelige den gangen. Han satset på en militær karriere. Han, ifølge seg selv, så gikk en reisen ut som var vanlig blant adelige den gangen på såkalt dannelsesreise. Han var innom Spania, Italia, Malta, Flandern, Holland. Og han ble etter hvert en, det man kan kalle en lenge soldat, og verdet seg til ulike hærer i krigene som pågikk på kontinentet den gangen. Og han var med i krigene i Nederlandene på midten av 1600-tallet. Og i 1657 så ble han vervet som offiser til den dansk-norske hæren av Gylden, general Gyldenløve. Og det var helt uavhengig av religion. Det var hans militære dyktighet som spilte inn da. Og han tjenestegjorde for den dansk-norske hæren på kontinentet en kort periode. Men i 1662 så ble han forflyttet til Norge og til Bergen. Og i Bergen så møtte han en lensherre med navn Ove Bjelke, og så han katolikk med en annen historie. Til sin gang han gjorde en rask karriere i Norge, militær karriere, og endte som generalmajor i Stattholder Gyldenløves generalstab, altså det øverste både sivil og militære styret i Norge. Og han ble kommandant i Fredrikstad, kanskje mest kjent som det. Og han hadde da spesielt ansvar for byene og fortifikasjonsanleggene i Norge. Nå var det ikke uvanlig å hente ingeniører og altså militære ingeniører til Skandinavia og Norge på 1600-tallet. Men det har vært helt underkommunisert i forståelsen av byplan og forsvarsanleggene og alt det Sissel Jong gjorde i Norge, at han også i hele sin tid han var i Norge, var en sterkt engasjert og dedikert katolikk, og en viktig brikke i motreformasjonsarbeidet i Norge. Og det har aldri vært koblet til byplanen før nå. Sissel Jong ble kjent med byplanlegging og alle ideene ute i Europa på sin dannelsesreise, som jeg nevnte, og tok med seg det tilbake til Norge. Og vi skal gjøre et kort sveip innom det tankegodset som Sissel Jong tok med seg. Og jeg så en ny himmel og en ny jord, for den første himmel og den første jord var borte, og havet fantes ikke mer. Og jeg så den hellige by, den nye Jerusalem, stige ned fra himmelen, fra Gud, gjort i stand og pyntet som en brud for sin brudgom. Byen hadde en stor og høy mur med 12 porter, og dem stod 12 engler.
Bymuren hadde 12 grunnsteiner. På dem var det skrevet 12 navn. Det var navnet til lammets 12 apostler. Han som omtalte meg hadde en målestang av gull. Med den skulle han måle byen og dens porter og murer. Byen var bygd som en firkant. Den var like lang som den var bred. Med målestangen målte han byen. Johannes' åpenbaring, kapittel 21. Den har hatt enorm betydning for byplanlegging i Europa og ellers i verden. Og her ser vi det himmelske Jerusalem på en bokillustrasjon, spansk bokillustrasjon fra 1000-tallet. Og den viser da engel med målestangen. Den målestangen, den skal vi merke oss, for den kommer vi tilbake til mange ganger. Den er viktig. Og han måler nemlig med det som kalles en rute eller en lanse. Og det var et standardmål som vi kommer tilbake til. I middelalderen så ble byene oppfattet som en gradvis oppbygging av det himmelske Jerusalem på jorden. Kirkefader Augustins Civitas Dei, altså Guds by, ble snudd på hodet, og det himmelske Jerusalem tatt ned og forsøkt realisert her hos oss. Og det ser vi et eksempel på i for eksempel byen Brescia i Italia. I 1287 så fikk de en lovgivning om bygninger og bygningsutforming og byutforming, og der står det at byer er skapt for likhet med paradis, og derfor er det ikke lov å rive gamle bygg. Og med en sånn type fortolkning så blir orden, harmoni og estetikk i gater, plasser og bygninger langt mer enn administrative praktiske reguleringer. Det blir etiske og teologiske kategorier. Det blir himmelske og guddommelige kvaliteter ved byene og arkitekturen. Målet er å bli verdig en gang å bo i det himmelske Jerusalem, dersom man gradvis gjør den jordiske by så lik den himmelske som mulig. Se, Guds bolig er hos menneskene. Han skal bo hos dem. Johannes' åpenbaring, kapittel 21, vers 3. Og disse tankene ble videreutviklet etter reformasjonen på 1500- og 1600-tallet på kontinentet i Europa. Og det er tre bibelsteder med enorm betydning. Jeg har allerede nevnt Johannes' åpenbaring, men vi har også fortellingene om Salomos tempel i 2. Kronikebok og Esekiels tempelvisjon i Esekiel kapittel 40. Og paradisforståelsen er det som binder de her tre bibelfortellingene sammen. Og da får man mål, tall og form, geometri og symmetri, harmonitanken som er viktig. Og det resulterte jo da i flere forsøk på å reetensdøre, symbolisere tempelet, og det å skape et himmelsk Jerusalem på jorden, slik som Sissingjong, som vi skal se, prøvde på i Trondheim. Og byplanen ble gitt av kristne, og himmelske attributter, symboler og kvaliteter med referanser til både tempelet og det himmelske Jerusalem. Og alt, også fortifikasjoner og hagekunst og annet, ble en søken etter perfeksjon i geometri for å reflektere det guddommelige. Og de her tankene brukte den katolske kirke imot reformasjonen med stor styrke. Bygninger, byområder og hele byen ble ledd i denne kampen om å realisere det himmelske Jerusalem her hos oss. Og Trondheim er som sagt et eksempel på det. Og det er til og med på protestantisk territorium. Og Roma ble sett på som det jordiske Jerusalems arvtager. Det var en lang tradisjon helt tilbake til 400-tallet. Med St. Peters grav, som vi ser nedgangen til her i Roma, gjorde Peterskirken og hele Roma til et jordisk Jerusalem med referanse til den himmelske byen. Roma ble forbilde og utstillingsvindu, og i perioden fra pave Sixtus den 5. i 1585 og til pave Alexander den 7. død i 1667, så ble Roma formgitt i den katolske kirkes bilde, og de skapte da det som er Europas første barokke by og byrom. Det vil si byen ble gjort om til en, skal vi kalle det, en slags teaterscene,
hvor kirkene og ble bundet sammen gjennom gateløp og obelisker som vi ser her på Piazza del Popolo. Og utgangspunktet var jo Piazza del Popolo her oppe, med nordre av inngangen til Roma. Vi må tro at Sisingon også har kommet inn i byen herfra, sett plassen og de tre gatene som stråler nedover. Så lange, rette gater, gjerne med fondmotiver i form av kirken, med lesbare obelisker på lang avstand, ble typisk i Roma. Når vi kommer tilbake, og dette ble jo da forbildet, blant annet for siste gang, vi kommer tilbake til Roma mange ganger. Det ble ikke skapt så mange barokke byer, eller realisert så mange barokke byer. Vi kjenner jo alle Versailles i Paris, men den første barokke by i Europa etter Roma, det er en liten, en litt ukjent by som heter Richelieu i Frankrike, etter kardinalet Richelieu. Han bygde en hel by, basert på Esekiels visjon om det nye tempelet, og bygd på dominikaner munk Tommaso Campanellas ideer om en idealby, en katolsk idealby. Utover det, som en, altså, den ble realisert tidlig på 1600-tallet, så har vi da Versailles, som er samtidig med Trondheim, merker det. Og så har vi senere Karlsruhe og St. Petersburg, men det er ikke mange slike realiserte barokke byer. Det krever mye, både av penger og vilje for å få det til. Som katolsk adelsmann så må vi forutsette at Sisingon gikk i jesuitisk lære. Ignatius Loyola, som vi ser her, stiftet jo jesuitorordenen i 1534. Og det ble den katolske kirkes misjonsorden. Og de underviste i fag som matematikk og ingeniørkunst og arkitektur. Og var da utdanningsløpet for en mann som Sisingon. Og militær arkitektur var jo deres, var da jesuitenes spesialitet den gangen. Og alt da forstått inn i kristne rammer og forståelser. Og nyere forskning viser jo at jesuitene fikk avgjørende innflytelse på europeisk og amerikansk arkitektur og byplaner. Og jesuitene, de forsto jo den gangen det himmelske Jerusalem som allerede delvis på jorden gjennom Jesu legeme og blod i Eukaristien, og derfor har vært hver enkelt troende. Og derfor mente da jesuitene også at det var mulig å skape et jordisk liv nært opp til det himmelske Jerusalem. Og da får det enkeltmenneske som Sisingon da stor betydning. Men hva var det som møtte Sisingon da han kom til Norge? Jo, det var jo en luthersk eneveldig et luthersk eneveldig land, og her var det helt andre byplaner som var vanlig. Her ser vi byplanen til Kristiansand og Kristiania, dagens Oslo. Kristiansand ble etablert i 1641, Kristiania i 1624, og eksempler på lutherske byplaner, og typisk norske, og de er det ganske mange av rundt om i Europa, slike kvadratiske protestantiske byplaner, og de bygger jo da på kvadratforståelsen fra Johannes Åpenbaring de også, men de har da, mangler da det mange av de andre symboliske attributtene som ble tillagt i de katolske byene rundt om i Europa. Byene i luthersk sammenheng de ble forstått som symboliske templer av trofaste troende på Guds ord. Og i denne sammenhengen så var jo ikke det himmelske Jerusalem på jorden ennå. Og den samme søken mot det himmelske Jerusalem her på jorden eksisterte ikke da de her planene for Kristiania og Kristiansand ble etablert. Kvadratet var den klart foretrukne formen på luthersk territorium. Bibel, hentet rett fra Bibelen. Og utgangspunktet var faktisk Albert Dürer, som i 1527 skrev om den kongelige kvadratiske by, hvor
kongens slott, eller tårn, sto i midten, slik Kristiansand også var planlagt. Med den lille flekken i midten der, det kongens tårn. Og det var da sendt ut med utgangspunkt. Det var kongen som bestemte hvilken religion som skulle være i det enkelte land, og rundt sentralplassen og rundt kongen omkranset da kirke, rådhus, handelshus, brandvakt og så videre, likestilt. Dette var da det som møtte, den tradisjonen som møtte Xi Jinping. Men han tok jo med seg noe helt annet og begynte å jobbe med motreformasjonen i Norge ganske tidlig etter sin ankomst til Norge. Det var gjort flere motreformasjonsfremstøt i 100-året etter 1537. Og det var mange høytstående sympatisører og hemmelige troende i Norge. Både gammeltroende og konvertitter. Men kongemakten hadde strammet inn fra midten av 1600-tallet. Og spesielt etter Christian IVs død i 1648 var det få forsøk og spede forsøk. Og til det må vi også ha med i bakgrunnen at Norge ikke hadde noen hovedstad, og dermed ingen ambassader med katolske prester, som gjerne var utgangspunkt for misjonsarbeid og motreformasjonsarbeid på protestantisk territorium. Men Xi Jinping, han sto for det siste motreformasjonsforsøket i Norge i perioden 1675-1691, akkurat samme perioden som han lagde Trondheims byplan. Og Xi Jinping, han var, som jeg nevnte, høytstående. Han fikk plass i general Gyldenløves generalstab. Og her ser vi Gyldenløve, Ulrik Fredrik Gyldenløve, uøkte sønn av kong Fredrik den tredje. Han var stattholder og øverstkommanderende i Norge, og den øverste myndighet både på militært og sivilt område i Norge. Og det var han som sørget for at Xi Jinping fikk oppdraget, og at kongen godkjente byplanen i Trondheim i 1681. Og det var han som sørget for at eiendomsgrensene ble satt til side, og det var han som sørget for å beskytte, og det var han som beskyttet Xi Jinping og tilrettelegge for hans katolske virksomhet i Norge. Vi vet veldig lite om Gyldenløves forhold til religion, og det har vært lite utforsket tema. Men det vi vet er at det var flere enn han som var åpen for den katolske sak og støttet Xi Jinping i øverste myndighetskollegiet rundt kongen. General Gyldenløve, han gjorde som Xi Jinping, han var på dannelsesreise ute i Europa. Det var ikke uvanlig at dansk-norske høytstående gikk på katolske læresteder, selv om det var imot kongens vilje. Og det gjorde Gyldenløve. Han studerte ved Universitetet i Siena i Italia. Og vi vet at han oppholdt seg ganske lenge hos den strengt katolske Filip den 4. Av Spania. Da kan man gjøre seg noen tanker om hvor Gyldenløve sto i motreformasjonskampen. Under sitt opphold i Italia og i Roma, så oppsøkte Gyldenløve ingen ringere enn Athanasius Kircher, som vi ser her. Han var en kjent og innflytelsesrik jesuit, en vitenskapelig stjerne på 1600-tallet. Alle visste hvem Kircher var. Han underviste og forsket ved jesuitenes kollegium Romanum i Roma, som vi må ta som en selvfølge at Gyldenløve besøkte. Kircher var en viktig visjonær for kirka. Han snakket tysk, og han tok seg av mange av de høytstående dansk-norske reisene i Roma, som for eksempel Gyldenløve. Og det er ikke utenkelig at også Xi Jinping møtte Kircher, det vet vi ingenting om, men Kirchers tankegods, det kommer vi til å møte igjen, og linken er uansett Gyldenløve. Kircher, han omtalte Gyldenløve i rosende ordelag i et brev til kong Fredrik den 3. og tilbød sin vitenskapelige bistand, men ble avvist. Xi Jinping og Gyldenløve, de kjente helt sikkert til Kirchers verker. Og de har hatt, som nevnt, av betydning for byplanen. Og vi kan kanskje ut fra det også tolke at Gyldenløve har vært med å utforme tankene som fikk prege byplanen. Her ser vi Fredrikstad,
befestet byen Fredrikstad som siste gang var kommandant over. Og i perioden 1675 til 1679 så var det krig mellom Danmark og Norge og Sverige, Gyldenløvefeiden. Og Sissingjong, han fikk dermed mulighet til å vise sin militære dyktighet igjen. Og han hadde da katolske leiesoldater som han hentet fra kontinentet til Norge. Og da forlangte han selvsagt å ha prestetjeneste for sine katolske leiesoldater. Da fikk han ikke. Han fikk da to jesuitpatere som kom fra kontinentet opp til Norge og var med og fulgte de katolske leiesoldatene og tjenestegjorde der. Men det er ganske oppsiktsvekkende, for én jesuitpater hadde vært mer enn nok for å tjene de få katolske leiesoldatene som Sissingjong hadde. Og han etablerte da en jesuitisk misjonsstasjon i Fredrikstad. Og jesuitpaterne, de rapporterte tilbake til kong Gregatio og det propaganda fide i Roma. Og i 1679 var krigen over, og da skulle vi tro at Sissingjongs virksomhet stoppet, men nei. Gyldenløve, han lot Sissingjongs jesuiter fortsette sin virksomhet i Fredrikstad. Og ikke nok med det, men i april 1682 så ordnet Gyldenløve slik at Fredrikstad fikk religionsfrihet av hensyn til Sissingjong og hans jesuiterpatere. Og i 1680 så solgte Gyldenløve sin gård Trosvik utenfor Fredrikstad, slik at Sissingjong og jesuitene kunne holde hus der. Og i flere perioder, også etter krigen, så hadde Sissingjong to jesuitpater hos seg. Så den ene bodde gjerne inne i byen i Fredrikstad, misjonerte der, drev undervisning og sørget for sakramentene til troende. På Trosvik så fikk Sissingjong hugga inn katolske budskap, bevisst plassert på steder i landskapet som alle kunne se. Her ser vi en stein med monogrammer for Jesus og Maria, med innskrift for den hellige kilde. Teksten er på tysk, og på norsk så sier den noe sånt som «Denne kilde er for nabo og fremmed, o hellige trefoldighet, gi hele din kjære kristenhet, at den fritt bekjenner deg, en Gud og personer tre.» Fritt bekjenne. Den her er enda tydeligere. Sankta Maria, året på Hanobis. Sankta Maria, be for oss, Sissingjong 1680. Det likte ikke biskop Kristiania, Hans Rosing. Han protesterte heftig mot den jesuitiske og katolske invasjonen til Gyldenløve. Men Gyldenløve, han forsvarte Sissingjong og avviste Hans Rosing. En av Sissingjongs oppgaver i generalstaben til Gyldenløve, det var å være ansvarlig for fortifikasjonsetaten og besiktige da og forbedre festningsverket i Norge. Og på alle de her reisene rundt i Norge så fulgte en av Sissingjongs jesuitpater med, slik at de kunne misjonere og betjene kryptokatolikker rundt om i Norge. Da Sissingjong kom til det nedbrente Trondheim i juli 1681, så var da også en jesuitpater med. Pater Kaspar Maier, han var med Sissingjong her til Trondheim sommeren 1681. Og søndagen før den reiste, så ble det holdt dåp for den nye Kristiansten festning, som jeg også ser et bilde av her. Og hvem var det som holdt preken? Jo, jesuitpater Kaspar Maier. Vi kan kanskje gjette på at det var en katolsk dåp av et nytt bygg, og at da Kristiansten festning faktisk er innviet katolsk. Det katolske oppholdet til Sissingjong og pater Maier, det fikk spor. Vi vet for eksempel at noen år senere så reiste en mann her fra Trondheim ens æren til Fredrikstad for å skrifte og ta imot kommunion. I 1688 så samlet Kristian den 5. norske lov alle tidligere lover om katolsk virksomhet til én lov og forbød katolikker å oppholde seg i riket. Og året etter, i 1689, så ble det paterbytte, og ny pater til Sissingjong måtte da møte for lokale myndigheter i Fredrikstad, og den mente at den nye loven til nye norske loven, den opphevet religionsfriheten i Fredrikstad, og mente at pateren måtte utvises. Sissingjong klaget til Gyldenløve, og Gyldenløve omgjorde vedtaket. Men i 1691 så ga imidlertid siste pateren Weimar opp.
Han foreslo for Roma å avvikle misjonsstasjonen da det var innført undervisningsforbud I tillegg til den nye lovgivningen. Og Sissingjongs motreformasjonsarbeid var dermed over etter 16 års virksomhet I Norge. Og I 1696 så døde Sissingjong uten katolsk prest til stede. Sissingjongs katolske tro var, som jeg ser da, en integrert del av hans virksomhet I Norge. Og det ut fra tidens tilnærming til arkitektur og byplaner, naturlig at det fikk uttrykk også I byplanen han lagde her I Trondheim I 1681. Midt I motreformasjonsperioden hans. Og det Sissingjongs eneste byplan. Og enkeltpersoner som Sissingjong hadde jo da nøkkelrolle I realiseringen av ideer, og både sine egne og oppdragsgivers. Og han arbeidet da med det praktiske mulighetsrommet for de her ideene. Og Sissingjongs frihet under Gyldenløve, og den korte tida som ble brukt, taler for at Sissingjong fikk helt frie hender for å forme den nye Trondheim. Her ser vi igjen den store versjonen I håndtegnet kopi fra 1881. Og det var jo da en helt ny struktur som ble gitt byen. Gud har ordnet alle ting etter mål, tall og vekt. Visdommens bok, kapittel 11, vers 21. Og det et mye henvist skriftsted som gir bakgrunn for bruk av tallsymbolikk og troen på det harmoniske og guddommelige I verden uttrykt gjennom tall. Og det var en vanlig form helt fra kirkefader Augustins tid og helt opp til 1800-tallets historiske bibelforståelse. Og kristen tallsymbolikk var en integrert del innenfor en lang rekke uttrykksformer I renessansen og barokken. Det velkjent fra musikken, men ikke så mye påakta I kunst og arkitektur, og ikke minst byplanlegging. Men sammenhengen mellom form og tall I den jordiske og den himmelske verden, det preget tankegangen til langt inn på 1700-tallet, og preget selvsagt også Sissingjong. Det ble skrevet mange innflytelsesrike verk om tallsymbolikk. Et av dem ser vi her. Det skrevet av Athanasius Kircher, som vi var innom tidligere, I 1665, om tallenes mysterium. Og det var et svært utbredt og viktig verk. Og vi må anta at både Sissingjong og Gyldenløve kjente til denne her, hadde det kanskje også I sitt bibliotek. Det vil ikke da være overraskende å finne tallsymbolikk, katolsk tallsymbolikk, I Sissingjongs byplan. Det lå innenfor hans mulighetsrom I det lutherske Norge. Og her ser vi den planen igjen da. Og utgangspunktet var som nevnt Nidarosdomen på byens høyeste punkt, med gater som stråler inn mot Olavs gravkirke. Munkegata og Kjøpmannsgata. Og byen den bestod av fem hovedgater nord-sør og fem hovedgater I øst-vest. Innenfor et hutenett på 10 hovedgater totalt. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Og kvartalene, de var store, med mange smågater og veiter innimellom kvartalene. Og det forteller oss at antall gater var ikke gitt ut fra praktiske behov. Eller naturlige forutsetninger, det symboliske tall vi har med å gjøre. La oss begynne med tallet 5. 5 kan bety mange ting. Det kan vise til det gamle testamentets 5 mosebøker. Det kan vise til Kristi person, Kristi 5 sår. Men 5 også sterkt knyttet til den hellige Maria. Motreformasjonshelgenen. For Maria, hun arvet Venus sine attributter, den femtaggede stjerne, som sitt symbol. Og den femtaggede stjerne, altså tallet 5, var da Marias stjerne og Marias tall, slik som hymnen av Maris Stella viser til. Den femtaggede stjernen, den også kalt, ble også I samtida kalt for Salomos seil, blant annet av Kircher, som vi var inne om, og gir dermed en referanse til både tempelet og det himmelske Jerusalem.
Den femtagede stjerne, den har 10 sider. Som Trondheim totalt fikk 10 hovedgater. Tallet 10 kan være som 10 i form av 2 ganger 5. Lignelsen om 5 kloke og 5 uforstandige jomfruer i bryllup fra Matteus. Kirkefader Gregor, han kalte det, ga det en katolsk fortolkning med 5 fordoblet i 10 fordi kirkens troende kom fra begge slekter. En tradisjonell kristen allegori av den lignelsen jo at de 10 Moselovene, de gode handlingers fullkommenhet. Men 2 ganger 5 kan også være symbol for Kristus-monogrammet, satt sammen av X, P, Chi og Rå i det greske Kristos, det romerske tallet X som Kristi kors og Kristos. I tradisjonen fra antikken så ble 10 forstått som helhet og perfeksjon, altså det fullkomne tallet. I middelalderen og siden så ble det da gjerne knyttet til Guds trone i det himmelske paradis, det perfekte tall, skaperens gyllene nummer som symbol for guddommelig harmoni og helhet, både ifølge Gregor og Augustin blant annet. Og Augustin, han kalte også 10 for et symbol, forsto 10 som symbol for sapienta, visdommen i det evige liv. Så både den guddommelige orden og visdommen er ofte da knyttet til det himmelske Jerusalem og Guds trone. Og da står vi tilbake med, altså gatene til Sissignon her, antallet gata i Trondheim er da symbol for den hellige jomfru Maria, Kristus, den katolske kirke, det himmelske Jerusalem, samlet i orden og harmoni. Vi er tilbake i Roma. Nevnte Piazza del Popolo, som vi ser her, med de radiale gatene, det vil si gater som stråler ut. Og det fikk også betydning da for Trondheim. Her ser vi en plansje over Roma, over det nye barokke Roma, formet av den katolske kirke, en skjematisk oversikt. Og vifta ser vi da fra Piazza del Popolo her, og behuken av aksa og fondmotiv i form av kirka og obeliska i Roma ble forbilde og inspirasjon for nesten alle de monumentale og barokke byplanene i Europa og koloniene, sånn som Washington DC i USA for eksempel. Og denne byplanen i Roma, den var et yndet motiv på tidens prospekter og trykk. Og byplanen var å se i det pavelige bibliotek, som de fleste på dannelsesreiser til Roma selvsagt var innom, slik som Gyldenløve, og vi må tro også Sissignon. Vi skal også merke oss her på denne skissen La Bellissima Croce, det skjønne korset, fra Porta Pia her borte, og inn så dannes det et kors i møte med aksen fra Piazza del Popolo og til Santa Croce in Jerusalem her oppe. Og på plassen her så dannes det da et sentrum som da ble kalt La Bellissima Croce, og tallet 4 som da dannes av de her korsarmene, det er da selvsagt symbol på Kristi kors, men også på de 4 elementene, 4 verdenshjørner, 4 årstider og så videre, det jordiske. I det møtet her så er det da 4 fontener, et av elementene, og med temaer, de 4 elementer, som preger den plassen i La Bellissima Croce i Roma. Og denne tankegangen kommer selvsagt fra Jerusalem. Her ser vi et manuskript fra ca. 1200. Jerusalem, formgitt både som den jordiske og den himmelske Jerusalem, en sirkel, en guddommelig sirkel, med Jerusalem delt i 4 av gater med korsform. Og slik forstås Jerusalem fortsatt. Og korsformen i Jerusalem hadde enorm betydning for byplanlegging allerede i middelalderen, og var typisk for gotiske byplaner. Men også for barokke, sånn som i Trondheim. Tilbake i Trondheim så ser vi inspirasjon fra Roma. Kirken står i sentrum, og ikke som i de andre lutherske byene, Kristiansand og Kristiania, hvor kirkene er likestilt med rådhus og handelshusene og alle andre.
Domkirken, St. Olavs gravkirke, Valdres høyeste punkt, byplanens naturlige fokus og utgangspunkt for et trivium, altså de tre gatene. Du har Munkegata, Kjøpmannsgata og det som i dag er St. Jørgens Veta, men vi ser her en rett gate som da forteller intensjonen om å forbinde Nidarosdomen med Vår Frue kirke i en rett akse, sånn som i Roma. Så både domkirka og Vår Frue kirke er knyttet sammen etter mønster fra Roma. Og den store planen her, den viser intensjonen til Sissingjong, selv om da St. Jørgens Veta forble en krokete veit inne i et kvartal. Vi skal også merke oss på dette kartet veien fra byporten, jeg husker Roma, Porta Pia, her fra Idevollene og inn Kongens gate til Torvet og Rådhuset, som ble senere bygd her, som møter da Munkegata og danner da et labilissima croce også her i Trondheim. Og det kan være med å forklare Torvets, det nye Torvets underlige plassering på 1600-tallet. Vi må huske at de kvartalene her borte, altså lengst vest, de ble ikke realisert og bebygd før på 1700-tallet, så lenge etter Sissingjong. Og Torvet, det var i utkanten av byen på Sissingjongs tid. Hvorfor hadde verden plassert om Torvet der, og ikke her nede hvor det hadde vært før? Jo, det var for å få til denne korsaksen med inngangen fra Illevollene og fra bymuren. Her ser vi St. Jørgens Veta opp mot Vår Frue kirke, og vi ser at den da er forblitt en krokete middelaldersk veit, i stedet for den rette gaten, prosesjonsgaten, som Sissingjong nok hadde forestilt seg. Her ser vi et luftfoto over Trondheim, cirka over tårnet på Nidarosdomen. Vi har Munkegata her, Torvet og Kongens gate. Kongens gate var også da tegnet av Sissingjong i en rett linje, men her måtte også topografien bestemme litt, så den er blitt også en litt kroket og bøyd gate i realiteten. Men intensjonen ser vi på kartet til Sissingjong. Og vi ser da tydelig korset som dannes i byen, og deler byen inn i fire store kvartaler. Og så skal vi snakke litt om korset også på Torvet etter hvert. Her ser vi den lille versjonen. Vi husker at jeg snakket om at det var to versjoner av byplanen. En til kongen, og en til lokal bruk her i Trondheim. Her ser vi den lille versjonen som ble overgitt den lokale kommandanten. Vi så at gatenes antall hadde betydning, det er lett å se. Men gatenes bredde, de er det mindre tydelig å få tak på. Sissingjong hadde oppgav at de bredeste gatene, Munkegaten, Kongens gate og Kjøpmannsgata, skulle være 60 alen, ca. 37 meter, og de øvrige 36 alen, 21,5 meter. Brann ble oppgitt som begrunnelse, altså unngå brann som begrunnelse for bredden, og ingen av de her tallene, 60 og 36, har noen direkte symbolsk betydning. Men problemet er at Sissingjong, han brukte jo ikke alen når han målte opp til Trondheim. Han brukte ruter. Vi husker målestangen fra Johannes' åpenbaring. Ruten var den allmenne måten å måle opp på Sissingjongs tid. Og ruten, eller rytten, som består i måleangivelsen til Sissingjong her nede, det er noe annet enn alen. Ruten ble gjerne kalt canna på italiensk og spansk, perch, pole eller rod på engelsk. Og det er altså en lanse, lansen til engelen, målestaven til engelen. Og den kunne, altså lengden på en ruter kunne variere rundt om i Europa fra mellom 3 til 6 meter. Men i Danmark og Norge så er en ruter 5 alen eller 3,1 meter. Og hvis vi da regner om 60 og 36 alen til ruter, så får vi 12 og 7. Tunge, kristne, symbolske tall. Munkegata, som vi ser her, Kongens gate og Kjøpmannsgata skulle altså være 12 ruter brede. Og det er tre gater som har 12 ruter i brede. Og det kan vi tro er symbol for treenigheten. 12 er ubrytelig knyttet til de 12 apostler. Alt annet er relatert eller underordnet.
Vi kan vise til at 12 viser til, selvsagt til disiplene, til kirken, de grunnla, og dens lære uttrykt gjennom etterfølgerne. Og for Sjøsingjong da, er det da selvsagt pavene på Peters stol som de fremste etterfølgerne. 12 har også vært utbredt som symbol for enhet blant de rettroende katolikker. Men 12 er først og fremst knyttet til det himmelske Jerusalem, sett i relasjon til apostlene. 12 var jo grunntallet i åpenbaringens beskrivelse av det himmelske Jerusalem. 12 porter, 12 grunnsteiner med apostlenes navn osv. Byplan med de her gatene kan da forstås som et forsøk på å skape det himmelske Jerusalem i Trondheim. Vi har også 12 som symbol på Maria, Maria som himmeldronning, kronet med 12 stjerner. Vi har 12 kurver fra da Jesus mettet 5000, for han bilder på apostlene og eukaristien. Og nye klostere ble gjerne grunnlagt nettopp med 12 nye munker som apostlenes etterfølgere. Og det forklarer nok også navnet Munkegata. Münchenstrasse, Munkegaten, viser da altså til den katolske kirkens ordensvesen både gjennom sitt navn, sin bredde og sine fondmotiv. Vi har Nidarholmstoven her som vi har tatt fra, og der ute Munkholmen, hvor Nidarholm kloster lå i middelalderen. Dette er det mest monumentale barokke byrom i Skandinavien. Her ser vi en av de andre gatene som hadde 12 huter, det var Kjøpmannsgata. Og her Kongens gate, hovedgata fra porten og inn mot torvet. Og den ble, som vi ser, ganske krokete. Men vi ser jo da den typiske store bredden, de lave husene. Bredden hadde da, som nevnt, en symbolsk betydning i tillegg til å være brannhindrende. De øvrige gatene, de skulle være 7 ruter brede. 12 og 7, det er beslektede tall som summer av treenigheten og verden, altså 3 og 4. Og tallene ble sett på som helhet og fullkommenhet. Så de øvrige gatene skulle altså være 7 ruter brede, sånn som Nordre gate og Dronningens gate. Og rundt tallet 7 så er det jo atskillig bibeleksegese og symbolikk knyttet til det. Bibelen er fylt med tallet 7. Vi har 7 trinn opp til Salomos tempel, som referanse til det himmelske Jerusalem. 7, så var tradisjonen omkring Salomos visdom, var mye brukt på 1600-tallet. 7 er på 1600-tallet utelukkende et katolsk tall, ble veldig lite brukt i luthersk sammenheng. Og var gjerne da som tegn på nåde og åndsgaver. Vi har jo i katolsk sammenheng den hellige ånds 7 gaver fra Jesaja og åpenbaringen. Kirkens 7 sakramenter, og kirkefar Gregor, han mente jo at de 7 sakramentene, de 7 nådegavene, de 7 kirkene i åpenbaringen, de 7 søylene i ordspråkene, alt var forbundet sammen. Men 7 var først og fremst også på 1600-tallet, og i motreformasjonens lys, ikke minst symbol på Jomfru Maria, som viser til hennes 7 sorger og 7 gleder, som vi ser her. Og som Sapienta visdom med de 7 søylene fra ordspråkene. I ordspråkene så snakker man jo om visdommens hus, forstått som det himmelske Jerusalem, og himmeldronningen Maria, som da visdommens hus beskytter inne av universet. Og det var et avgjort og viktig og bevisst valg av Sjøsingjong da, å bruke nettopp tallene 12 og 7 i gatebreddene. Og Nordregate er jo et eksempel, Nordregate som vi ser her, på gatene med tallet 7. Og det ledde jo da nettopp opp til Vår Frue Kirke, Mariakirken i Trondheim, fra middelalderen. Vi skal avslutte med å se nærmere på torvet. I møte mellom Munkegata og Kongens gate, i det her Labilissima Croce, det er for skjønne korset, så anla Sjøsingjong et stort kvadratisk torv, full av kompleks symbolikk. Kvadratet, har vi jo vært innom, er forbundet med helhet, perfeksjon og harmoni som geometrisk definisjon av Gud og paradis. Formen er jo allmenn knyttet til fortolkning av det himmelske Jerusalem, Esekiels visjon om det nye tempel og Salomos tempel.
Og i møte mellom Kongensgata og Munkegata, så dannes det da et gresk kors, altså et likearmet kors, som var et kjent tema i barokkarkitekturen. Her ser vi Michelangelos og Bramantes planer for Peterskirken i Roma. Her ser vi da hvordan den plasserte et kvadrat som sentrum i et gresk kors med fire kvadrater. Og det her fikk jo da, og det her var jo da referanse til det himmelske Jerusalem og Salomos tempel. Og det her fikk enorm betydning i arkitekturen rundt om i Europa, både i havanlegg og i byplaner. Og det er kombinasjonen av korssymbolet med de symbolske verdiene som ble lagt da i sentralisert geometri. Og når vi da snakker om møte av gaten og dannelsen av det her korset, så mener jo det også at det er helt feil det man gjør i Trondheim i dag med å fjerne gateløkene som er inn mot selve torvet. Korrekt. Fikk jeg sagt det også? Kvadratet ble mye brukt blant annet av en spansk arkitekt og jesuit som heter Villalpando, som var mye utbredt. Hans arbeid var mye utbredt på 1500- og 1600-tallet, og ga tillag kvadratet veldig mye symbolikk. Og han skrev blant annet om Esekiels visjon av det nye tempelet. Han, altså Villalpando og Kircher, de brukte, eller forsto gjerne kvadratet som magisk. Såkalte magiske kvadrater. Og de skrev mye om det. Her ser vi fra Kircher sin bok om tallenes mysterium, som jeg nevnte. Og her ser vi da et slikt magisk kvadrat. Og det bibelske kvadratet er en matematisk harmoni i form av et Jupiter-kvadrat. Og Kircher har omtalt det her fyldig. Og vi må tro at både Sissignon og Gyllenløve hentet nettopp ideen til torvet fra Kircher. Harmonien bestod i et kvadrat som var delt i 4×4 mindre kvadrat med tall. Og summen i kvadratet ble, uansett hvordan man gikk, tallet 34. Enten man gikk vertikalt, horisontalt eller diagonalt. Altså, det ble alltid 136 til sammen, 4×34. Uansett hvordan man gikk i de her rutene med tall, så får man tallet 136. Og denne tallharmonien var bildet på det himmelske Jerusalem og det nye tempel, og utbredt brukt på 1500- og 1600-tallet. Et eksempel ser vi her til høyre. Det er Albert Dürers kjente Melankolia. Og hva ser vi bak engel? Jo, et Jupiter-kvadrat. Og torvet i Trondheim. Her ser vi Sissignons kart. Sidene på torvet i Trondheim, de skulle være 170 alen lange. Det tilsvarer 105 meter, eller om vi omgjør det til ruter som Sissignon brukte, 34. Akkurat som i Jupiter kvadratet. Og torvet har selvsagt fire sider. 4×34 er 136. Torvet er et Jupiter-kvadrat som bilde på det himmelske Jerusalem. Så med sin form og sine mål er et harmonisk oppbygd symbol for Salomos tempel og det himmelske Jerusalem. Her ser vi altså en helhet i bruk av tidens tallsymbolikk, som ikke har vært synlig for oss før. Og vi ser at Sissignon brukte tallsymbolikk gjennomført i byplanen, i gater, i antallet gater, i gatenes bredde og i torvets utforming. Og vi må tro at hans katolske tro har spilt en betydelig rolle i utformingen av Trondheim. Så hvis du oppsummerer, så kan du jo si at tidligere har man jo konkludert med at Sissignons byplan ikke kan forstås som en helhetlig plan, men en tilfeldig sammenrasket plan tilpasset lokale forhold og brann og forsvar og lignende som best man kunne. Men vi ser da altså at hvis man ser og bruker en kirkehistorisk tilnærming, så viser det noe helt annet. Planen var gjennomtenkt, den var helhetlig, den var internasjonal i sin form og sin karakter. Og det er tydelig katolsk fingeravtrykk som ledd i motreformasjonen. Men
Vi må ikke tro at Sissignon benyttet benyttet planen som, hva skal vi si, som misjonerende. Det vi snarere, altså det var veldig få som kunne forstå tallsymbolikken og forstå og altså lese planen sånn som vi gjør nå. Så det vi må tro er at Sissignon han hadde et helhjertet og ærlig ønske som en dedikert og sterkt troende katolikk å gi innbyggerne til Trondheim en by med himmelske kvaliteter som et himmelske Jerusalem gjennom geometrisk og harmonisk plan som reflekterer det guddommelige. Og da med Nidarosdomen og Olavs grav som fokuspunkt. Og vi skal merke oss at Trondheim den dag i dag faktisk har beholdt gatebreddene og målene til Sissignon i all hovedsak. Jeg gjorde et eksperiment og sendte min far ut med dagens målestang, en lasermåler. Og han fant da de samme tallene som Sissignon tegnet på den lille versjonen som ble igjen her i Trondheim. Så den nordligste planlagte by i Europa viser hvordan den urbane profetien om det himmelske Jerusalem ble brukt i blyplanlegging, og Trondheim er et utmerket eksempel på det. Det er et sjeldent og sannsynligvis unik plan som en motreformasjonsplan på protestantisk territorium. En ensom svale. Med det så sier jeg takk for oppmerksomheten og gratulerer med dagen.